go. Yeah. Do it. Yeah. Honey. Yeah. Du skal filme oss, eller? Jeg filmer nå. Okay. Yeah, so we could say 1 hour on him and 6 hours on us. So you're out. Yeah. Okay, I'm driving, so you don't care. Not after the 1 hour, you just hunt you down. Du har startet å run. Å nei, jo nå blinker det. Ja, men Og jeg har tatt på meg rødt, ja. Jeg vet ikke om jeg vil ha en kamera til å være her. Hallo. Ekstra bullets. Nå skal vi flanke dem, gutter. Ja, ja. Det som er greiene nå, så får vi en refling her. Jeg tror dere skal operere sammen, og så har vi. Så kan jeg operere. Så jeg skyter. Fra festen? Ikke brenne masse ammunisjon, gutter. Nei. Vent til du har noen i sikte. Ja. Kom med på min side. Så jeg ser. Hvor er det? Hvor er det du ser den? Ligg rolig. Det er en som... Hvem har jeg truffet? Kristoffer? Du hittet meg med en pit når jeg kom opp over der. Ja. Og du skjøter den veien. Ja, jeg vet. Yeah. Yeah, really crap. Did it hurt? Yeah, it did. Oh, sorry. Vi må begynne å bevege oss. Vi blir for stille. Kan du gå bak? Sverre, vent litt. Vent litt. Skal jeg løpe ned? Vent litt, jeg gir beskjed. Ta tid fra. Vent litt. Nå løper jeg. Sverre, vi kommer denne veien her. Ok, bare med her. Sånn der var det, så skulderen din. Ja, du må få venstre se. Oi, der ligger han der. Han ligger der. Hæ? Det ligger en bort på der. Da tar jeg, følger med der. I could hear you, but I didn't see you. I could see you. You could see me? Yeah. He surprised me, because I pretty much had... But why weren't you able to hit me? I had his father on the control our way. In the shoulder. Arm doesn't count, you still would have been in. Oh, okay. Okay. Never mind. Now the shoulder is not an arm. What? Oh. Yeah, then you are in, so you can't... Okay. Yeah. So we have, I think we have to move a little bit. Yeah, I tried to move. Yeah, I'm exhausted. No, you're Sverre. Sverre, you're standing on one spot the whole time. Yeah, and it's hard. Not really that. Move around, it's like no layers. All this clothing on. Maybe I should take it off. No, I saw that. You have to go back to school.